morgen. Is there anybody out there? Det har ikke vært mange de siste dagene. Men glad at du der i alle fall. For du der beviselig. Og det var noe godt å se. Ja, så dere ser, så er det blått. Åh, ja, det kommer vel til å være litt blått utover dagen, og noe varm der, da, så rundt 15-16 pluss, tenker jeg. Så det vil nok skya til litt grann, da. Ja, i går var det jævla med regn, men det ser noe bra ut i dag. Vi håper det. Ha en riktig god dag, folkens, så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Og takk, Ove. Og takk, Sigurd. Ja, her er mer i deg. Er det overskyet? Det skal bli en god del tordenbyger ute ved dagen og morgendagen, men det blir sikkert ikke så helt gale her i mer i dag, vil jeg tro. Og på fredag er det sommer igjen. Om vi nå tar en tur til stranden i Medin, det vet jeg ikke. Vi har bestemt oss for å ta en overnatting i Medin. Om en snø uke. Det skal nok bli riktig kjekt. Så da vil jeg bare ønske dere alle sammen en riktig god dag. Ikke glem å lese boka til Helge. Den må dere få med dere. Ha en god dag, alle sammen. Oppdag stemmer i tiden. Stemmer i tiden er en diktsamling som gir et levende speilbilde av menneskelivets erfaringer. Denne boken tilbyr vakre og tankevekkende dikt om dagligliv, fengselsliv, bylivet og nattelivets hemmeligheter. Bli berørt av Helge Stenslands mesterlige språk som formidler visdom, sorg og håp. Kjøp Stemmer i tiden i dag for kun kroner 198. Du kan vippse på telefon 913-11-646 og skriv mottakerens adresse. Oppdag Stemmer i tiden. Det vil du ikke angre på.